Nei, men hallo! Hallo, folkens, og hjertelig velkommen til en underdyne! Oi, det er å flue ut haken mitt. For de av dere som følger med på vloggene mine, og alt det ræle jeg driver sier der, så fortalte jeg en av vloggene sist som jeg la ut, at grunnen til at jeg ikke har spilt inn underdyne enda, er fordi at disse videoene her krever ekstremt mye av meg. Ikke bare i som i at jeg mangler energi, men også fordi at jeg må finne masse spørsmål, jeg må bla inn, og jeg vet at, men det er bare å sette seg ned og lese gjennom spørsmål, ja, det er det, men det er, det er så mye jeg ikke kan forklart, men det har vært et ork for meg, og jeg har ikke villet spille inn denne videoen her bare fordi at dere maser, hvis dere skjønner hva jeg mener. Fordi det her er den videoen som går aller best på kanalen min, og derfor så vil jeg gjøre det fordi at jeg virkelig vil gjøre det, og ikke bare fordi at, ok da, jeg kan godt gjøre det. Ikke bare er disse videoene her veldig morsomme å lage, men det er også veldig viktige videoer, synes jeg, selv om jeg ikke prater så veldig mye seriøst rundt temaene, men jeg prøver. Så derfor så vil jeg på en måte gjøre det så best mulig, men yes, klokka er 1. Natt til fredag, denne videoen kommer opp på søndag. Så jeg håper at dere har hatt en fin helg. Men skal vi bare kjøre dere? Yes, kjør! Første spørsmål lyder som følger. Synes du sex er viktig i et forhold, og hvorfor er det viktig eller ikke viktig? For min del synes jeg at sex er viktig, fordi du kobler, altså, det er vanskelig å forklare til de som ikke har hatt sex, men sex binder en person mye tettere sammen, eller to personer mye tettere sammen, ifølge meg. Sex er også en bra ting. Man krangler aldri når man har sex, man diskuterer aldri når man har sex, man bare har det helt fantastisk flott og fint. Man kan være intim med hverandre, man er så sårbare fordi man er nakne, og det er digg, og yes. Men det her er jo preferanser. Det kommer jo helt an på person til person hva de synes er best og ikke. For eksempel, første forholdet jeg var i, så var jeg sammen med han gutten i et år eller noe, før vi hadde sex, og da gikk det greit, men da hadde jeg aldri hatt sex før, så da visste jeg jo ikke bedre. Det er veldig forskjellig fra person til person og fra par til par om de synes at sex er viktig. Det finnes jo mange som ikke synes at sex er viktig, og som har sex en gang i måneden. Ikke skjønner jeg hvordan i helvete. Neida, men for meg så er sex viktig. Og hvis jeg blir sammen med en fyr, og så sier han plutselig at jeg vil ikke ha sex mer. Nei vel, da prøver jeg så godt jeg kan å fortsette å ha det forholdet. Men det kommer ikke til å ende så bra, tror jeg. Kan du fortelle om tankene rundt tampong første gangen du skulle prøve? Pluss var det vondt, og har du noen tips? Jeg husker jeg fikk høre fra venninnen min at du kan ikke bruke tampong hvis du ikke har sex. Og det gjorde jeg ikke heller, så jeg vet ikke hvordan det er å prøve en tampong uten å ha hatt sex. Fordi de sier at det sier jo seg selv, altså det blir jo lettere å putte inn en tampong når man har hatt sex. Man utvides ikke så jævlig mye, men selvfølgelig så blir det jo litt. Nå er det sånn at musklene i fitta er sånn her, de strekker seg ut og så trekker de seg inn igjen. Men det sier jo seg selv at tamponger glir lettere inn når man har hatt sex da. Men du får prøve ut. Jeg synes personlig at tamponger er mye bedre enn bind. Altså, greia er at hvis du blør lite da, så gjør det vondt med tamponger. Da foretrekker jeg bind. Eller den minste OB-en som finnes, for det finnes jo forskjellige størrelser på disse OB-ene her. Så hvis dere vil ha en sånn her special mensen-episode, så skriv det i kommentarfeltet. Så kan jeg se om jeg får meg en eller annen helsesøster eller noe som kan svare på litt mensen-spørsmål. Så er det en bruker på Instagram her som skriver: Nelly, håper du nevner i denne videoen som kommer at jomfruhinna er en myte. Barn forstår ikke. Og så er det, har jeg sett at det er flere som bare, ja, men hun har nevnt i en video, Jomfruhinne er en ting. Det er et annet ord for, nå skal jeg lese for dere. Skjedekransen, kjent som jomfruhinna, er forbundet med mange myter og misoppfatninger. Den oppfatningen som de fleste har er at dette er en hinne som dekker kjedeåpningen og som revner ved penetrering. Penetrering vil si at noe går inn i fittene, enten om det er en finger eller om det er en pikk. Eller agurk, eller whatsoever. Dette er ikke riktig. Jenter har en slimhinnefold som danner en krans et par centimeter innenfor kjedeåpningen, og markerer overgangen inn til selve kjeden. Åpningen i kjedekransen kan variere størrelse. Alle kvinner er forskjellige, og mange har nesten ingen slik krans. Kjedekransen er elastisk og kan tøyes betydelig uten at slimhinna revner, særlig hos jenter i og etter puberteten. Farge og utseende varierer fra jente til jente, og vil også kunne endres med alder og tid. Så, yes, let's just bunk in the table. Det er noe som heter jomfruhinne, men det er ingen hinne som sprekker, og du blør. Hvis man blør under sex for første gang, som regel, så er det man, åh, jeg blødde så jævlig for første gang, jomfruhinna sprakk, det er bare kødd. Hvis du har sex for første gang, og du begynner å blø, så kan det ha noe med å si at, altså, man skal ha sex for første gang, og da kan man gjerne være litt nervøs, for eksempel. Og da er man gjerne, da er man ikke utvidet, fordi man er ikke kåt, og fordi man tenker, åh, det her kommer til å gå til helvete, jeg kommer til å dø, ikke sant? Og han kommer til å drepe meg, ikke sant? Det tar helt av. Så kan det hende at når han liksom bare, helle, her inne likte jeg være, så kan det hende at du revner litt innvendig. Får en rift her og en rift der, kanskje, og da kan man blø litt. Men det er ikke vanlig å blø under sex. Yes, da har vi det klart. Supert!
Hido! Ha det, YouTube! Hva gjør du når to gutter liker deg? Ole, dole, daffen, kunkeliane, kaffen, koffeliane, bikkepane, ole, dole, daffen. Neida. Hallo! Du spør hva du gjør! Velg den du vil ha, faen! Men sørg for at han andre, som også liker deg, ikke blir stamped in the ground. Si til han at du er kjempefantastisk og superkul. Neida, men du har et luksusproblem, kan man jo kanskje si. Men jeg ville funnet ut av hvilken person som hadde gjort meg mest glad, hvilken person du liker best, og som du smiler mest av, som du kan stole på, og som... Ja, luksusproblem. Fuck deg. Er det vanlig å klø på tissen etter første gang man har barbert seg? PS bruker ikke etterbarberingsvann. Enkelte har sinnssykt sensitiv fitte. Jeg er så jævlig glad for at ikke jeg har det. Så jeg kan bokstavlig talt stå med kniv og bare... Av og til kan jeg få litt nupper, men shit out. Det er jævlig kjipt, og jeg har sett det er flere YouTubere som har snakket om det her. Ikke Norge selvfølgelig, for her prater vi jo ikke om sånt. Det tør vi jo ikke gjøre. Men det finnes faktisk mange mulige, skånsomme, sensitive måter å barbere fitta. Og så vil jeg bare si det at etterbarberingsvann er ingenting man bruker on the mutt. Det er for mannfolk i fjeset. Du mener sikkert barberskum, liksom. Og da vil jeg kanskje prøve barberskum uten parfyme, for eksempel. Ellers så finnes det faktisk små sånne apparater, jeg er litt usikker på hvor man får kjøpt igjen, som er veldig skånsomme, da. Men jeg har en venninne som er såpass sensitiv at hun nesten ikke kan barbere seg det hele tatt, fordi hun får så utslett. Men hvis du noen gang er hos helsesøster for å snakke om bind eller OB, eller hvis dere er på besøk for å prate om mensen, eller sex, eller onanering, eller whatsoever, ta det opp. Trenger jo ikke sitte der med hele klassen din. Bare... Du! Jeg får jævlig nupper på fitta når jeg barberer meg. Du, kan du si meg, hvordan er det ikke skjer? Trenger jo ikke gjøre det, liksom, men helsesøster på skolen, helsesøster er der. Og trust me, de synes ikke det er kleint. Så spør. Når er det normalt å begynne å barbere seg? De aller fleste spørsmålene som dere stiller meg, tror jeg at dere tror er veldig generelle. Altså det vil si at de spørsmålene dere stiller meg tror dere finnes en fasit på, og det gjør det ikke. For eksempel det med å begynne å barbere seg. Jeg begynte å barbere leggene mine når jeg var 13 år gammel fordi jeg vil være kul, mens en på 16 har ikke enda barbert seg fordi at personen ikke vil. Altså det er så forskjellig, det finnes ikke noen normalgrense på når det er vanlig å begynne å barbere seg. Jeg har flere venninner som ikke barberer seg i det hele tatt. Altså, det er så forskjellig. Altså, med mindre jeg forventer et knull på byen, så skjever jeg ikke beina, liksom. Da går jeg med de hårete beina. Men fitta skjever jeg fordi, altså, en gang i uka eller noe, fordi jeg synes det er diggest, og fordi jeg føler meg best, liksom sånn. Og under armene skjever jeg veldig ofte. Men det er fordi at jeg selv føler at det er det jeg liker. Du trenger ikke synes at det er ok. Altså, ikke skjev deg før du er klar for det. Kan kviser spre seg? De sprer seg som pepperoni på pizza! De sprer seg så jævlig! Ja, jeg vet ikke helt hva som skjedde der. Men ja, det kan de. De kan spre seg jævlig mye. Derfor er det sykt viktig å ikke klemme på dem. Fordi blodet bare... Og du bare... Du kan jo for eksempel klemme en kvise, og så kan du skrive navnet ditt til kviser dagen etterpå. Så yes, det kan de. En venninne av meg lurte på, hun og kjæresten har vært sammen i snart et år, og kjæresten henne vil gå et steg videre. Men det vil ikke hun. Hun prøver å si det, men han bare blir sur eller skifter tema. Hva skal hun gjøre? Jeg forstår at det der kan være en vanskelig situasjon. Du er glad i kjæresten din, og du vil ikke miste han. Men, kjære deg, kroppen din og du... er det du skal leve med resten av livet ditt? Vil du virkelig være sammen med en person som presser deg og får deg kanskje til å ha sex, og som du etter noen år kommer til å bare fy faen jævla dusj? Nei. Hvis han ikke respekterer at du ikke vil ha sex, så må du si til han at for det første, jeg er ikke klar for å ha sex. Hvis du ikke vil være sammen med meg fordi jeg ikke vil ha sex, fuck you! Nei, ok, du trenger kanskje ikke si det. Kan du ta det litt mer slående? Men sånn særlig, liksom. Girl to girl, nå er det bare du og jeg in the room her. Hvis han ikke respekterer at du ikke er klar for sex, så er ikke han så glad i deg som det du tror han er. Fordi det er en helt fucka måte å være på. Så får du si til han at dere føler slutt. Dritkjipt. Men det er jo ikke noe gøy å gå rundt og føle at man ikke tilfredsstiller kjæresten sin. Og lov meg, kjære deg, ikke ha sex med han før du er klar for det. Og ikke prøv å lure hjernen din til å bli klar for det. Ok? I will pray for you tonight. Hvor lenge etter du har fått sånn gult i trusa får du mensen? Det kalles for utflod, og det kommer gjerne en eller to uker før du får mensen. Skal jeg lære deg noe sykt, eller? Dama til Ivar, som jobber på Nordic Screens, hun er jo sånn jordmor, og hun kan jo masse sånn shit. Vet du hva hun lærte meg? Dette tenkte jeg skulle dele med dere, fordi det er et jævlig viktig tips. Og det er at du burde ikke ha sex
før du får mensen, fordi... Ja, men man kan jo ikke bli gravid før man får mensen. Jo, det kan man, fordi når du får utflod for første gang, eller eggløsning, yes, da blir du gravid, kjære deg. Og du vet jo aldri når du får mensen, ikke sant? Så jeg, ja, bruk kondom alltid. Altid. Every time. Hvordan ser sopp ut i underlivet, og hvordan kan man få det? Sopp i underlivet kan enten være smittsomt fra en annen som har sopp, eller så kan du få sopp ved å gå for trange jeans med for trange truser, whatsoever. Sopp ser nesten ut som eggløsning eller utflod, bare at det er litt sånn, litt brunere, og så stinker det dritt. Grunnen til at jeg vet dette er fordi jeg har googlet det før, jeg har aldri hatt sopp, thank god, men det er ikke noe farlig å ha sopp. Det eneste du må gjøre er å dra til legen for å få en antibiotikakur, og så er det borte vekk. Hei nå! Beklager at jeg ser bort hit når jeg leser spørsmålene, fordi Mac'en står der, ja. Jeg kan ikke holde den hele tiden, for jeg prater så mye med hendene mine. Hei, jeg er en jente på 13 år og begynner i 9. klasse. Jeg har en kjæreste som jeg liker veldig godt, og vi har vært sammen i snart et år. Problemet mitt er bare at vennene mine tar meg alltid på rumpa og brystene. Jeg sier til kjæresten min at han skal si det til de, at de skal slutte, men det skjer jo aldri. Hva skal jeg gjøre? Men for faen, kan du ikke snakke selv da? Det er for faen ikke typen din sitt ansvar å si at hei, du, ikke ta på damen min. Det er selvfølgelig hvis en gutt sier det om en annen prøver seg. Det er for faen din kropp. Det er ditt ansvar å si fra hei, jeg liker ikke at du tar på meg. Står du rett opp og ned da, og bare hallo, si det da! Si det da! Si at han ikke skal ta på meg da! Seriously? Unnskyld at jeg er rett frem her, men jeg bare, hva er det egentlig tenker meg av til? Du har din kropp. Kjæresten din er ikke en forelder som bare, hei du, fingre, faen! Du må si fra selv, for faen! Jeg er glad i deg da, men enkelte. Er det vanlig å utflod mellom de gangene du har mensen? Yes. Hei, det er en gutt i klassen min som spør om å trade nudes hele tiden på Snap. Han tar meg på steder jeg ikke er komfortabel med. Hva skal jeg si for at han skal slutte? Er bare 14 år, prøver jeg å si til han. PS, elsker deg så høyt. Takk, love you too. Det er overhovedet ikke greit, og du burde si fra til en lærer med en gang hvis ikke han hører på deg. Jævla tenåringsgutter, og de er kåte lavene deres. Hater de. Heldigvis så... Ja, ikke jeg er utsatt for det, men snakk med en lærer, vær snill. Snakk med en lærer, for de fikser jo det med en gang. Eller ta det opp med foreldrene dine. Ta det opp med noen. Men det er bra at du i hvert fall tør å si fra til han, da. Det er bra. Det burde man tørre, man skal det. Man er hersker av sin egen kropp, og det er ingen som skal bestemme over din kropp. Det var jævlig dyp i denne episoden her. Hvordan vet jeg om jeg har mensen? Jeg tror jeg har det, men er ikke sikker. Trust me, om du har fått mensen, ja, det merker du. Da blør du fra tissen. Om det er noe brunt gugge der, så har du ikke mensen. Om det er noe hvitt der, så har du ikke mensen. Er det rødt? Da er det mensen. Mensen kan også være litt brunaktig, men det er fremdeles masse av det. Liksom. Så du merker om du har mensen. Får man mensen når man går på p-piller? Det finnes mange typer forskjellige p-piller. De jeg går på har noe som heter sukkerpiller. Det vil si at tre rader, altså tre uker, er rosa. Det er piller for å holde vekk mensen og sånn og sånn. Så finnes det en rad nederst som er hvit, som heter sukkerpiller. Og de får du mensen av. Men du kan velge å hoppe over den uka og begynne rett på et nytt brett på toppen igjen. Det er det jeg alltid gjør, så jeg har ikke hatt mensen på sikkert et år. Det er veldig deilig. Og noen sier at ja, men du må jo ha mensen. Noen helsesøstre sier at du skal ha mensen en gang i halvåret. Bruk det hver en gang i halvåret. Mens noen andre helsesøstre sier at du trenger ikke å gjøre det, fordi det er fake mensen uansett. Så jeg blir litt sånn forvirret, så jeg har mensen cirka en gang i halvåret. For å være på den sikre siden. Men det er jo ikke, som de sier, kroppen din har ikke utløst denne mensen den selv. Så jeg vet ikke om det er nødvendig eller ikke. Forskjellige folk sier forskjellige ting. Så man blir jo litt sånn, kakleko, har ikke dere samme utdanning? Burde ikke dere vite sånn? Hva kan man gjøre for å klare å ikke løpe inn i en dør eller blanke glassvinduer på kjøpesenteret? Nei, enten så burde du kjøpe deg briller, eller så burde du begynne å gå litt mer sakte. Hva betyr det å hoppe av i svingen? Hoppe av i svingen betyr at rett før gutten kommer, så trekker han seg ut så han ikke kommer med sperm inn i deg. Og det er mange gutter som sier at vi trenger ikke bruke kondom, fordi jeg kan bare hoppe av i svingen. Kjære deg, gutt. Jeg skjønner at det er digg å ha sex uten kondom, men jo. For det verste så er det noe som heter pre-cum, som vil si at bare jenta runker deg litt, eller bare dere knuller bitt litt. Så har du pre-cumma, som vil si at du er kåt, eller opphisset da. Ja, la oss bruke litt finere ord. Så kommer det litt sad. Så det hjelper ikke å hoppe av i svingen, fordi det kommer konstant bittelitt sad under sex. Så yes, så hoppe av i svingen, det, ja. Det er jo en ting som heter det, men det funker ikke. Det er ikke en smart... Altså, selvfølgelig så er det mindre sjans for at jenta blir gravid. Men det er en sjans der. Og vil du ta den? Nei, tenkte man det. Ja.
Siste spørsmål her er, hva skal man gjøre hvis man blør ihjel av mensen, men har ikke bind og du er hjemme alene? Skal jeg gi dere et lite tips? Bruk papir. Papir er ikke verdens beste løsning, men det er en løsning. Hva annet skal man bruke? Håndklær? Tror ikke det. Kluter? Nei. Bruk papir! Så løper du på butikken, og så kjøper du tamponger. Eller bind. Eller whatever fits your taste. Yes, folkens! Det var videoen. Jeg håper virkelig at dere likte den, og at det føles deilig at den er tilbake igjen. Unnskyld for at det har tatt så lang tid for den videoen her kommer tilbake. Jeg beklager for at det har tatt så lang tid for at den videoen her har kommet tilbake. Men som sagt, har ikke hatt energi, og vil ha energi i en slik video, ellers så blir det ikke noe gøy. Det er også veldig mange av dere som spør om hvor man kan stille disse spørsmålene, altså spørsmålene til Underdyna. Og det dere kan gjøre er å gå inn på min Instagram. Så legger jeg ut et bilde der, når det er tid for at jeg skal svare på spørsmål. Yes, Instagramen min er Nelly Krokstad. Jeg har også en privat account-ish. Jeg har ikke det, men det er mye rart på. Nelly Null Henninger, bare følg meg på Snapchat, heter jeg også Nelly Krokstad. Yes, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Så snakkes vi i neste video. Hei nå!